Dette en kort presentasjon av det norske atombombeprosjektet. Det har vært en hemmelighet inntil vesentlige dokumenter ble nedgradert i 2003. Norges eget atombombeprosjekt startet under 2. verdenskrig og ble holdt hemmelig for både Storbritannia og USA og førte til en del gnisninger mellom våre lille nasjon og våre allierte. Her skal jeg fortelle hva vi vet om norske myndigheters intensjoner og hvordan de førte sine egne allierte bak lyset. Vi skal ende opp med situasjonen for det hemmeligstemplede atomvåpenprosjektet ved oppstarten av Norges atomreaktor på Kjeller etter krigen. La oss begynne med et brev som forsvarsminister Oskar Torp skrev til Norsk etterretningstjeneste høsten 1944. Brevet refser etterretningen strengt for å ha delt for mye opplysninger om uran, tungtvann og atomspaltning med sine britiske samarbeidspartnere. Og brevet sier: «På dette området kan en ikke gå ut fra at norske og britiske interesser vil falle sammen. Det tvert om grunn til å tro at det motsatte vil bli tilfelle.» Ordet «britiske» senere krysset ut og erstattet med utenlandske interesser. Så hva var det forsvarsministeren siktet til her, og som E-tjenesten har vært slepphent med overfor britene? Og hvordan kan det ha seg at norske og britiske interesser ikke faller sammen? Brevet skrevet i desember 1944. Det var 10 måneder etter at fergen Hydro ble senket på Tinsjøen med tonnevis av tungtvann ombord. Det var nesten 2 år etter operasjonen Gunnerside, der norske sabotører tok seg inn på Vemork for å sprenge tungtvannsanlegget. Disse sabotasjeaksjonene har alltid vært feiret som et av de fremste eksemplene på norsk-britisk militært samarbeid under krigen. Så hva det som får forsvarsministeren til å gå så tydelig fram med å advare mot å samarbeide med britene om tungtvannet? Hemmeligheten bestod i at regjeringen og forsvarets overkommando hadde forberedt sin egen bruk av norsk tungtvann, helt siden utbruddet av 2. verdenskrig. Planene var først vage, og førte bare til at forsvarets folk infiltrerte Norsk Hydro, slik du kan se i en annen film jeg har lagt ut. Men i mai 1942 tok planene ytterst konkrete former. Anført av den nye forsvarssjefen Wilhelm von Tangen Hansten, besluttet forsvarsdepartementet å opprette et organ kalt Forsvarets overkommandos tekniske utvalg, forkortet FOTU. Dette var forløperen til Forsvarets forskningsinstitutt, FFI. Som leder av FOTU oppnevnte man professor Leif Tronstad, mannen som hadde hjulpet Norsk Hydro i gang med å produsere tungtvann på Vemork. FOTU begynte å håndplukke teknologiske eksperter til sine laboratorier i London og gikk langt i å organisere disse slik at de ikke måtte rapportere til sitt britiske vertskap. FOTU var en atskilt norsk organisasjon, underlagt strengt hemmelighold og som rapporterte direkte til forsvarssjefen. Da britisk og amerikansk etterretning begynte å fatte interesse for å stoppe tyskernes tilgang på tungtvann, var det norske atomprosjektet allerede i gang. Norsk Hydro og Rjukan var infiltrert av en kompleks militær organisasjon. Tronstad hadde sørget for at Hydros anlegg var oppført på en liste over mål som de allierte ikke måtte bombe. Da sabotasjeaksjonene mot Vemork ble planlagt, hadde Norge allerede en organisasjon på bakken som kunne støtte britene, men det hadde man ikke tenkt å fortelle noen om. I stedet gikk Tronstad og FOTU langt i å trene opp sabotører slik at anlegget ikke bare saboterte for tyskerne, anlegget skulle også bevares mest mulig intakt for det norske bombeprosjektet etter krigen. En sentral person i det norske atomprosjektet var major Carl Arnulf. Han var kjemiingeniør og godt kjent med den norske uranforskningen før krigen. Etter sabotasjeaksjonene på Rjukan, der Arnulf var luftvernsjef for anlegget, flyktet Arnulf til Sverige, der han ble sjef for alt teknisk militært utstyr i den norske legasjonen. Hit kom også ingeniør Leif Hassner, som hadde tatt doktorgrad i kjemi i Dresden på begynnelsen av krigen. Hassner hadde tilgang til gradert informasjon om det tyske atomvåpenprosjektet, og har diskutert dette med Arnulf i løpet av 1943. I 1944 henter Tronstad og FO major Arnulf til London, der han går rett inn i FOTU sitt atomprosjekt. Og det er nå skandalen skjer som gjør at vi kan vite dette i dag. For Leif Hassner får tak i omfattende materialer om tysk atomforskning fra de siste årene, som han oversender til Arnulf i London. Men på veien blir dette materialet snappet opp av britisk atometterretning og sendt rett til deres sjef, Lieutenant Commander Eric Welch. Britene sitter på dette materialet i flere måneder før FOTU blir oppmerksom på at skaden har skjedd. Det er reaksjonen på dette som gjør at forsvarsminister Torp griper inn, refser E-tjenesten og påpeker at norske og britiske interesser ikke er sammenfallende.
og Torp ikke nådig mot britene, som han mener sprer desinformasjon om betydningen av de tyske dokumentene. Det på denne tiden at det norske atombombeprosjektet tar en så tydelig form at man henter inn eksperter som kan tappe USA sine kunnskaper om temaet. Da freden kom, startet det norske atomprosjektet I FFI opp for fullt. Norsk Hydro giret opp produksjonen av tungtvann både på Rjukan og I Glomfjord. Man satte I gang prøveboring etter uran på mange steder I landet. Den gamle ledelsen I spionorganisasjonen EXU ble hyret inn av FFI for å planlegge atombombeprosjektet I detalj. Man utredet skritt for skritt hva som måtte gjøres for å produsere en norsk atombombe. Litt bekymret slo rapporten fast at dette kom til å bli veldig dyrt dersom ikke deres forskningssjef Gunnar Anders kunne finne ut noe annet på sin studietur til USA. Og det var nettopp det som skjedde. Gunnar Anders møtte general Leslie Groves I USA, sjefen for det amerikanske atomvåpenprosjektet. Ifølge Randers forsøkte Groves å lure nordmennene til å skrinlegge sitt prosjekt, men Randers overlistet Groves. Randers kom hjem til Norge med en langt billigere plan som sikret atomteknologi for norsk etterkrigstid. Den norske atomreaktoren ble en realitet, basert på en serie planer som var hemmelige fra begynnelsen av 2. Verdenskrig til langt inn I århundret etterpå. Det var derfor Torp innprentet E-tjenesten at, citat, Det om å gjøre at den største forsiktighet utvises med hensyn til å gi fremmede land, eller deres borgeropplysninger, som vil kunne medføre skade for vårt økonomiske liv I etterkrigstiden, som vil kunne bli av ubotelig natur. Citatslutt. Harmonien omkring tungtvannsaksjonene stakk ikke så dypt som man skulle tro. Britene ville ikke ha Norge inn I sitt atomvåpenprogram, USA ville ikke ha med britene, og Norge gikk hele tiden sin egen vei og holdt sine partnere utenfor. Den hemmelige norske organisasjonen var antakelig bare kjent for et fåtall av regjeringens og forsvarsledelsens medlemmer, og øverst oppe I pyramiden var antakelig kronprins Olav selv. Hvis du vil vite mer om denne historien, kan du se de andre filmene jeg har lagt ut om dette, eller lese boka «Den norske atomlandsbyen».